Altså jeg kunne oppleve at politiet kom og ba meg om å gå fordi at jeg satt i gågata og leste avis. Og så sa jeg at ja, men jeg sitter bare og leser avis, jeg gjør ikke noe gærent, jeg gjør bare som vanlige mennesker gjør. Og da fikk jeg som svar, husker jeg, at du vil aldri bli et vanlig menneske, du, Ole Morten. Det har noe med verdighet å gjøre. Men du snur huet elegant vekk. Ser en annen vei. Hva er det som er galt? Brødrene mine og sånn, de tok vare på meg i gata. Jeg var 4 og 5 år, 6 år da. De lærte meg å røyke når jeg var 6 år. Jeg lærte meg å drikke når jeg var 7 år. Jeg var alkoholiker når jeg var 9 år. Jeg drakk hver eneste helg når jeg var 9 år gammel. Jeg gikk bare og ventet på helgen som skulle komme, så skulle vi dit her, ikke sant? Jeg har tatt det første glasset med å røyke. Og hjemme så var det kollektiv avstraffelse. Hvis det en av oss tre guttene som bodde hjemme da, gjorde noe gærent, så fikk alle lik straff. Det var gærent. Jeg kom hjem, hadde kanskje opplevd noe som var morsomt, og da hadde lyst til å fortelle det til mamma, men så... Når jeg kom inn barnehagen, så kom det bare sånn sinnet dame med et vilt ansiktsuttrykk, og tok tak i håret mitt og slang meg rundt og ga meg ordentlig juling. Og rullet meg ned dyner og satt seg oppe og slo, og... Det var ganske dramatisk for barnet å oppleve. Det jeg var mest redd for, det var døra i barnehagen mitt. Jeg visste aldri hva som, hva jeg kunne forvente meg når jeg lukta den døra da. Om det var gæren dame som kom med de styggeste grimaser, sinnegrimaser mot meg, eller om det var en dame som kom og ruska meg i håret. Det visste jeg aldri, for jeg visste ikke hvordan humør hun var i, vet du. Og hvis hun hadde en tung dag, så tok hun det ut på oss. Jeg husker det bodde en mure rett over huset vårt. Og en gang så hadde mamma låst begge dørene på kjøkkenet. Men vinduet stod litt oppe. Og hun ga oss juling, og vi gråt. Og så ser jeg plutselig, kikker jeg ut av vinduet, og så ser jeg han Knut, han som bodde, han mureren da, kom inn i gården vår og mot døra vår. Nå får vi hjelp, tenkte jeg. Nå får vi hjelp. Og så kom han bort til vinduet, og så sier han at du, Lilian, du kan ikke hindre at du slår barna dine, men kan du ikke lukke inn vinduet, så vi slipper å høre dem skrike? Og da skjønte jeg det at jeg kunne ikke regne med de voksne. Jeg kunne ikke regne med å få noen hjelp fra de voksne. Og det var ganske vondt. Jeg ble knivstikket 2 ganger i ryggen, og ble slått i hodet med brusflasker, sånne glassflasker. Og jeg hadde jo blod fra topp til tå. Kom på sykehuset, de sydde ikke sårene mine engang. Og klærne mine var kliss våte av blod, de lå i en sånn blodpøl. Så spurte om jeg kunne få låne den der blå pyjamasen jeg hadde på meg. Da. Så jeg hadde bedt meg å ta meg de våtene nå. Og da fikk jeg til svar at nei, vi har så få av dem, skjønner du. Og så de var redd på at jeg skulle stjele en godt brukt blå sykehuspyjamas. Ikke sant? Så jeg måtte ta meg den, og så måtte jeg ta på meg kliss våte blodige klær. Og så hadde jeg ringt en venninne som kom og hentet meg en bil. Og så måtte jeg spørre om å få en søpplesekk og sitte på inne i bilen hennes. Og da føler man at man er ikke så mye verdt, altså. To-tre år siden så var jeg oppe her, og så skulle jeg... Liksom nostalgi da, se på barnehjemmet mitt, og da så jeg plutselig at... Jøss, var det en rivet hus, eller hva de har gjort for noe? Liksom, vi spilte ishockey og vinteren og fotball om sommeren og snekret sånne små mål og her lekte vi cowboy i stenbakken her og da jeg var 30 år så ble jeg pappa og jeg sa da at det, og veldig mange av vennene mine hadde dødd innen jeg var 30 år utrolig mange. Hvor mange sprøyter kan man ta før man blir avhengig av denne med det heroin? Det er et ordtak som heter det at en er for mye, og selv 1000 er ikke nok. Altså den første sprøyta,
Jeg ville ikke ha noe annet. Det tok 23 år av livet mitt. Mange millioner kroner. Ungene spørte om jeg hadde lyst til å være med rundt og på skoler og sånn, så ja da. Det, den jobben her som har fått meg til å tørre å stå litt mer, bli med ut på scenekanten, ikke hjemme bakerst, eller sånn. Og det jo fint. Ja, det skaper jeg bare selv litt. Og når jeg også oppdaget det at disse foredragene som vi holdt hadde innvirkning, hadde en mening, altså elever begynte å gråte, gikk ut av timen. Jeg opplevde 2 eller 3 ganger at foreldre kom og sa at takk for at du har reddet barnet mitt. Og da det er en sånn stolt, rørende følelse, så du nesten begynner å gråte over det. For det var det du skulle ønske at du kunne klare da. Altså jeg redde noen fra å gå de her humplete veiene, ikke sant? Så du kan dø når du er 30 år.